Hej alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodocs videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Skru på undertekst før du begynner å se på denne videoen. Takk! Verktøyene du trenger for å bytte. Ikke gå glipp av våre nye interessante videoer. Bare husk å klikke på abonner-knappen og bjelle-ikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke. For mer informasjon, sjekk beskrivelsen under videoen. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene.
du interessert I produktet? Du finner alle linker I beskrivelsen. Glem å abonner. Takk for at du så på. Hvis du likte videoen, skriv til oss I kommentarfeltet. Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene I beskrivelsen.